Navnet mitt Sindre Mittet, og jeg det folk kaller en over gjennomsnittlig ivrig fluefisker. Jeg har kastet meg flue nå I 15 år, og det den store lidenskapen min. Siden Arve Evensen kom på markedet med det nyutviklet og utradisjonelle speihåndtaket som du ser her, så har jeg blitt forelsket I produkter til spei. Stangen du ser her foran meg, det Spei Switch klasse 8, 11 fot. Enhåndstang, men som du da, på grunn av håndtaket, jo enkelt, kan bruke som en tohåndstang. Snella du ser her, det Spei Epsilon snelle. Og som snøre har vi puttet på et flytesnøre, Spei Ultimo, som vi hadde tenkt å teste I dag. Her har vi en flott isalaks, som akkurat tok på et spei-produkt. Spei Switch ZT1, klasse 8, 11 fot, enhåndstang. Utrolig artig opplevelse.